God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. I dag skal jeg ta og starte i gang med et nytt kapittel på kanalen. Mitt navn er Fredrik L. Norvin, og det er superhyggelig å se deg. Som veldig mange har fått med dere, så har det kommet ut et nytt Star Wars-spill. Jeg har spilt en god del Star Wars-spill for en år tilbake, men nå er jeg endelig tilbake i fyr og flamma. Så spillet er utrolig spennende, og jeg gleder meg masse til å vise det frem til dere, hvis du ikke har fått med det enda. Så det er lite redigering og mest mulig rått gameplay. Og husk, legg igjen en stor tommel opp. Her har det vært massiv krig, massiv ødeleggelse. Litt musikk på starten her også? Ja, good vibes. Good vibes. Scavengers lever sikkert der, garantert. Scavenger flyene, fordela, lage våpen, lage skjold, lage absolutt alt. Da er vi godt i gang. Ikke helt mye dyp musikk, men det fungerer. Det er fet start i hvert fall. I don't want to upset your rhythm, Cal, but the boss wants a word. Ha! Snakker dere ikke norsk? It'll be good for us. Here he is, chief. Okay, okay. An error has been detected on the last 10A. All our bosses are jammed. Easy. I need two workers to climb up and secure the cables. That's not an easy maneuver. Men altså, en ting som jeg legger merke til her, er at det her ser faktisk ut som virkeligheten. Altså, det er vanskelig liksom å skille mellom virkeligheten og spill. For grafikken her er helt sjukk, bare se på håret da. Se på håret der. Ok, diving game. Oi, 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 det her var smooth. Å, fy flate. Det her var jo silkesmooth da. Ikke verst, ikke verst. Let's get it. Åh, det var nærmere som en tatt ned. Nei, fy flate, det kan ikke være. Se her, da. Det universet her, dere er alfabet. Dette er ikke hva vi vant med. Ah, yeah. Come on, boy. Come on, boy. Vi kan ikke snu oss, nei. Ok. Det er spent. Dette er en dør, er det? Ok. Nei, det var ikke en dør. Beklager. Sorry, da. Men altså, det er vanskelig liksom, ok, shipbreaking yard, ok, det er rett, rett, rett. Så det har vært en massiv krig her, og så har altså bare datt ned, og så er folk som skal venge. Ok, det som er det jeg trodde i første utkastet. Ok, den er grei. Deal, deal, den er grei. Ja, det er ikke ille det her, altså. Her er faktisk imponerende, det er veldig kult. Jeg elsker å starte å spille den da. Spesielt når det liksom inkluderer story mode igjen. Den som lager stavespillene er så dyktig. Nei, vi skal videre. Oi, oi, pass deg, pass deg, pass deg! Hey, you okay? Ja, ok. Da må vi finne en alternativ rute da. Skal vi se, her er skiltene ned i alle fall. Ladder's out, though. Gonna have to find another way. Ok, let's go! No problem. I'll improvise. Yes, det er boy. Kan vi gjøre en 360 eller? Kan vi gjøre en triple cork eller en backflip eller sånn? Nei, tydeligvis ikke. Hva er det med da? Hvordan slår vi spillet her? Hvordan sparker vi han i ballene? Nei, det går kanskje ikke det. Nei vel, da fortsetter vi. Vi dro på eventyret, det er svære romskip her. Det er massivt, ass. Skjer da? Oi! Oi, den tok vi backflip på jo! I alle dager. Så vi kan faktisk backflip. Er ikke det sjukt? Åh, backflip. Åh, jeg har masse ved dattene. Ja, beklager. Nei, jeg prøvde egentlig å ta backflip da. Kan vi kaste den her ut, eller? Kan vi kaste den her ned? Nei, det går kanskje ikke. Press E to climb. Se her, da. Ok, ikke verst. Så det er et pøstelspill, altså. Så det er et pøstelspill. Ah, jeg skjønner allerede det at nå gruer jeg meg. Ah, det er et pøstespill. Det kjente å ta lang tid. Morsomt, ja. Utfordrende, ja. Men jeg merker det at så lenge det er rødt, rødt markert, så vil jeg at du skal følge etter det. Klarer du å hoppe videre? Oi, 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 oi. Skynd deg, skynd deg, skynd deg. Opp, kom igjen nå, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Nå er det datten, kompis. Ok, her er det rått da. Jeg tar hintet, jeg tar hintet. Det er ideen. Så den røde fargen er ledetråden her, altså. Hva er det for noe? Kan jeg sparke det? Nei, vi må gjennom her.
Altså, hvordan i alle dager har man klart å... Hvordan vet han dere veien der? Det er så tilfeldig. Det kan jo ikke være en normal vei, da. Sounds like scrap rats. Creepy. Scrap rats. Just passing through, guys. No need to come out and say hi this time. Nei, jeg er ikke inn på å si hei, ja. Det er for den, ja. Ikke ta med. Nei, vi snakkes. Hei da. Ikke spør om jeg er med, eller. Det går fint. Jeg går. Eller hopper rundt. Whatsoever. Det verste er at jeg begynner å bli god i spillet her nå, vet du. Det har skjedd der igjen, da. Hvordan kom du dit? Hvordan i alle dager kom du der dit så fort? Se for å drop down. Den er greia. Hopper vi over hit. Ja. Nei! Ja, men trykker jo igjen da, for climb! Hva mener du? Må jeg holde igjen, eller? Klarer ikke det heller, nei. Skjer ikke. Ok, vi får si det, vi får si det. Ok, vi skal ned litt da. Da kan vi ikke bare hoppe ned med en gang. Åh! Oh. Artig. Åh, tilbake, tilbake, tilbake. Ta en sinnssyk fet der da. Backflippen er på plass. Backflippen er på plass. Nei, jeg klarer ikke ned litt med dere klatringen, ass. Ja. Kom igjen nå, kom igjen nå. Ok, for jeg trykker jo ikke på E det da, det er i nærheten av V-knappen. Men her skal vi faktisk ned, ja. Ok, det blir spennende. Kan klare han å næle det her da, med hoppen eller sånn, og så climb. Ok, jeg tror kanskje jeg har det nå. Tror kanskje jeg har det, det var litt av en utfordrende, men det skjedde som det gikk fint. Back to the slide. Ja, ah, yeah. Og så backflip. Nei, så kjedelig du skal være da. Chip cutters. Å, den kuttet av skipet, kødde. Og der ser du, aha! Ok. Det er litt utfordrende å forstå det her, men jeg tror... Jeg har en liten anelse på hva som skjer. At her er vi egentlig også safe. Her går det ganske fint. Men hvis vi begynner å veie oss borti der, hvor du ser robotene der, da er vi i farezonen på du, ass. Jeg synes det er artig på hvordan alltid du starter som en sånn scrap-person. Sånn skal jeg være innskyld. Ok, jeg skal tydeligvis hit. Skal vi rundt her da? Nei, det skal vi ikke. Det skal vi, vet du. Og hva skjer da? Pull. What? Altså, Eight er veldig risikabelt da. For å være liksom... Skal bare komme seg en plass, sånn. Men nei da, det går jo ikke. Ok, bli med nå, bli med nå. Kom igjen nå. Jeg orker ikke å henge lenger. Jeg grit. Jeg er sånn nervepinn, ass. Dette ned her, så er det noe død. Vi dreper kissen, vet du. Spesielt på første dagen. Hey! Det der er kult. Det der er veldig kult. Det er i fem år, da. Ja, guttene her er ute, guttene her kan det. Så her er den Jedi, da, som har landet, tror jeg, som har krasjet han, ja. Lugget her i fem år. Han har en drøm. Han har en drøm. Jeg ser det tydelig på han. Han lyst til å bli en Jedi, han, ass. And the pay was better back during the Republic, too. Hey, you really should watch what you say. Listen to me. Finders feel like this, it'll be your ticket off. Jeg klarer liksom ikke å komme over det på hvor realistisk det ser ut sånn. Det skjer som å skje på en film, liksom. You don't end up like me. Eventually, you gotta move on and live your life. Find your destiny. Chipcutteren. Forsvant. Ok, nå tror jeg noen er i trøbbel her. Gutta boys, noen er i trøbbel. Se der da. Å fy flate. Jeg spiller på kjøpet hvordan det er før til, ass. Må jeg styr det nå, eller? Det må jeg, vet du. Her var ikke noe småtteri.
Det var faktisk imponerende, det var veldig kult. Jeg følger etter deg, kompis. Jeg følger etter deg. Jeg følger etter deg. Whee! Jeg datte han! Jeg har datten han! Kødde han datten det! Nei, der er han, vet du. Han datte ikke det. Kødde han. Han datte den, ja. Det er sikkert ikke på datten også, den kristen der. Men det veier jo et halvt tonn nå, altså. Det er underhørt. Use the force? Har vi what? Har vi magiske krefter der? Au! Jeg tror han døde. Nei, det gjorde ikke. Han overlevde. Hva i alle dager er det for noe? Ok, dere universitetet, dere er univers her, jeg er ikke, vært borti. Eller hørt om. Hva i alle dager er det for noe? Ok, så nå er vi på bakkenivå. Ok, det her kan ikke være bra. Skje der her da? Hva er det skjer nå? Jeg kommer til å få problemer nå, tenker jeg. Han en Jedi? Han en Jedi? Han er klar over det selv også, men han vil ikke fortelle det, eller han vil liksom ikke expose seg selv for å være det. Så han holder det i all hemmelighet, liksom. Det er kult. Det er veldig rått. Og så lever han som en sånn scavenger. Ikke verst, ikke verst. For en introduksjon. For en introduksjon. Kisen har jo forsvunnet, jo. Så vi må dra let etter han nå. Ja, der går den jo. Der går den. Jeg er borte her. Spjøteren! Kom igjen da! Åh, den er sikkert evig natur, ja. Hvorfor stikker den av? Hva er meningen med det her? Hvorfor gjør den det? Hvorfor stikker den av? What? Det her er jo i energi til Darth Vader. Det her er jo ikke helt normalt da. Kan ikke åpne her. Kan ikke åpne her. Hva skal jeg si da? Sekunder før det er noen stormtroopers eller? Er det de to her? Hallo kompis. Hallo små. Hva er det for noe? Det er bare sånne ting som er ikke at de kan åpne. Ok. Åpne døra seg her nå, og jeg vil spørre inn. Ok, her er freaky. Jeg kødde ikke. Skal jeg springe, eller? Det er sånn alarm på her også. Nå tripper jeg der. Her er ikke bra, vet du. Her er ikke bra. Oh, shit! Trust only in the Force. Okay, dere satt meg ut litt. Dere freaker meg ut. Training stopped. Yeah. Something's going on. Der er Stormtroopers. Ah, kødde. Identification ready. De var ganske kjent det. De var ganske forstått det. Move out and line up. Det må være et av noen som har følt kraft da. Følt at det er noe kraft på skavansjene, så jeg vet at den gir dem med dem. Åh, sjekk han her da. Hissig propp. Sur kiss.
Ok, herre seriøst. Herre er virkelig seriøst. Dette skaper store problemer. Jeg er bare spinn på hva skjer sammen ut da. Altså, se på liksom effektene. Se på liksom for eksempel... Se på drakten til personen her. Det ser jo så utrolig realistisk ut. Se det her. Se på drakta. Se på hvordan regnet oppfører seg. Nei, helt sjukt ass. Helt sjukt. Det ser bare i ansiktet på nå. Håret ser vått ut, alt sammen samsvarer med liksom. Det ser nesten som en spillefilm. Will result in a charge of sedition. Turn yourself in, or everyone present. Okay. Så de har funnet at det en kraft der, altså, har de. Og nå tror jeg de må drepe alle sammen hvis ikke noen sier at... It's time someone came forward. Oh shit. Oh shit. I've been working on this heap a long time. Way before the war. Hvis det ingen av dem her som sier at de har en kraft, så dratt de alle sammen. Best in the galaxy. Then came the Empire. Ok, nå er det spent på hva som skjer, altså. Det er det seriøse greier. Became scrappers. The workers? Så de kalles ikke scavengers, så kalles scrappers. Han har en lysabel, da! Han har en lysabel! Kødde! We're just too afraid to say it. To the Empire. We're all just expendable. Yes. You are. Han er oppnått. No! Der kom han. Look at this. A lightsaber. Her er sjukt. Her er sjukt. Ok, let's go. Akkurat tid jeg mistet noen kompise. Nå er jeg klar for en opplæring på å bruke den laseren, ass. Hei, ha det bra. Og snakke på det. Let's go. Skjer dere da? Hoppe, og så attacker jeg. Boom. Boom. Skjøp meg, skjøp meg. Boom. Hejdå. Kan jeg hoppe? Kan jeg gjøre noen kombinasjon her? Det er liksom... Hva skal jeg si? Det er så tynt. Jeg har lyst til å prøve liksom å kombinere med noe. Det kan jeg ødelegge. Supert, suverent. Interact. Stoppe toget, eller? Mulig. Eller åpne der. Det fungerer vel også. Og så er vi også hei da. Eller ikke. Vi skal vel ikke fortsette der, tenker jeg. Nei, det skal vi vel ikke. Vi skal vel egentlig bare si hei da. Nei, det skal vi ikke. Vi skal ikke hoppe av toget, nei. Nei, vi skal videre oppover. Ja, ok. Vi skal klatre opp på toget. Skjønne. Så vi kan ikke bruke døra som vanlige mennesker, nei. Ok, greit. Vi må på utsida, og så må vi climb inn. Vi klatrer inn. Denne greia. Skal vi se, target lock. Target switch. Oh, shit, han her har jo sånn lys. Ok. Der, nå snakker vi. Her er noen kombinasjoner og greier. Så trikset her nå er å deflekte akkurat før de attacker meg, og så når de får en liten sånn stun. Så parer vi inn, skal vi se. Der er sånn, og så tar vi det. Der ja. Herlig. Det kan vi gjøre det som parry som dette. Ok, da må vi sikkert gjøre det, men skal vi se. Ok, så vi bruker nummer 1. Fett. Nå skal jeg klatre på den her. Det skal jeg, vet du.
Jeg skal sånn, og så skal jeg klatre på han. Og så skal jeg videre oppover, da. Ikke verst, ikke verst. Åh, det er jo så latter enkelt, vet du. Det er jo så latter enkelt. Jeg skulle ha skudd på en vanskelig grad til. Whee! Hei da! Det var litt vanskelig å se akkurat den der, da, men det går fint, det går fint. Alt er sin tid. Nei, men se her venter jeg på også. Hei, gutta boys! Roll, bam! Sånn, der. Og så venter vi på en som slår. Jeg har lyst til å kombinere den. Se, der. Parry. Let's go. Slå meg, slå meg, slå meg. Kom igjen, slå meg nå, slå meg nå, slå meg. Der, ja. Nei, vi er sylfrekt her, jeg finner sånn, ass. De skal virkelig ha det. Det er virkelig bra. Jeg er imponert. Ja, nå går det virkelig under her, da. Vi skal foran deg. Vi skal stoppe toget. Den er grei. Kom igjen, da. Sprint, sprint, sprint. Ja, ja, ja. Jeg er på vei, jeg er på vei, jeg er på vei. Ok, herre var kanskje ikke nødvendig å ha med i spillet her. Akkurat derre var kanskje ikke å være nødvendig. Han kompis! Her har jeg drept dine egne, så er det bra. Da blir vi å jobbe min etter. Oh shit. Oh shit. Vi er helt ned dit. Det er veldig skammelt for meg. Det kjøres som eneste måten å overleve den på. Heidå! Det er for det toget. Og toget er faktisk akkurat sakte, eller hva ser jeg? Ok, da har vi dratt tilbake opp igjen. Så vi finner en vei inn her nå. Der, ja. Nei, er det dårlig der? Nei, sier du det? Du er full overrasket, du kompis. On the way is up, det er jo helt riktig. Men da må vi være rundt, tenker jeg også. Skal vi se, vi kan ikke gå opp dit, så vi må fortsette på tid nå. Hvordan forstår andre siden? Bare, ok. Veldig, veldig bra. Nei, men det går som hånd i hansker her, folkens. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Det er ikke sånn til det første toget nå. Ja, vi får trøbbel. Fortsett trøbbel. Eller kanskje ikke. Vi får god hjelp i. We're here to help! Who are you? No time! Keep moving! We'll pick you up when we can! Hvor sjukt ikke det da? Bare forlater meg, bare ødelegger fienden, og så forlater meg liksom. Aha, ok, skjønner jeg. Skjønner jeg, da får jeg folk etter dem, ja. Ok. Jeg skal gjøre mitt beste på å komme videre. Ok, fortsatt videre, fortsatt videre. Let's roll. Da skal vi videre bort hit. Jeg så hans røde markeringen her, så jeg forstod det. Skal vi opp, eller? Vi skal opp her også. Ikke så verst, ikke så verst. Jeg lærte meg å spille egentlig her relativt fort, vil jeg si. Der da, alle gutta. Roll, bam, bam. Snakkes da. Oi. Ok, nå har vi flere. Åh, nå er det litt utfordringer. Skyt meg nå. Der da, sånn ja. Kjempebra. Og så parryen. Parryen. Nei! Og så tuffa vi på den der! Kødde du det? Nei! Tuffa vi på den der? Første dagen. Det var skuffende. Det var virkelig, virkelig, virkelig skuffende. Det var dårlig ord, Fredrik. Nå gjør jeg det alt for fort her. Tilbake. Start på nytt nå. Start på nytt, start på nytt. Gjør sånn. Bam, parry. Der da. Sånn, og så blokker vi skudden her. Skal vi se. Bam, bam. It's too fast, det er sant. Der har vi en. Skyp meg, skyp meg nå. Kom igjen nå. Jeg venter bare på dere, jeg venter bare på dere. Altså, jeg kan ikke fighte den der hvis den der er, vet du. Ok, jeg må bare gjøre det. Jeg har ikke noe valg, jeg har ikke noe valg, jeg har ikke noe valg. Jeg må bare gjøre det. Jeg har enda flere folk som gjør det, vet du. Jeg må bare face det, jeg må bare face det. Kom igjen nå, skyp meg, skyp meg.
Der da, thank you, thank you. Jeg må gå videre, jeg må dø videre. Sorry, kompis. Åh, de klarer det altså, jeg er ikke flink nok til å reflekte dem der. Ok, drit igjen. Jeg må komme videre, jeg må komme videre. Jeg har ikke tida til å stå oppe på veien til å skyte meg. Jeg må jo så tre dem her. Men det gikk jo bra. Det gikk jo veldig bra også. Ok, jeg er spent. De fulgte etter oss da. Det gjorde de. Og det var jo så her dama der. Du skal fighte hun. Du skal fighte Empire. Åh, hvorfor snakket så mye? Kom igjen da, fighte! Altså, vi kan gå og sette oss ned borte der. Vi skal hjelpe å snakke hele tiden. Hva er du så sikker på det, da? Second sister, vet du det her. Oh! Red attacks are unblockable. Jeg må ta på det punktet på hvor du ikke får det lenger. Vi skal ikke så veldig mye av det, skal ses. Ok, så dem kan ikke jeg blokke uansett, nei. Nå gjør dere der. Men har jeg noe lignende, eller? Kan jeg gjøre dere der? For dere så jo sykt ut. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kan du sparke litt da, hæ? Kan du gjøre det? Ey, dere er fake da, dere er fake da. Jeg vil ha en real fight. Kom igjen da. Ha, du så god kontroll på denne kjæringen her. Dere er jo bare idiotisk da, hvorfor i alle dager gjør dere det her? Må jo stikke da. Ikke verst, ikke verst, ikke verst. Å fy flate. Ja, det er stikket av. Og da kommer vi oss videre. For en start, for en... For en introduksjon på spillet. Thanks for the help. Stadigvæk så ble jeg faktisk virkelig imponert av å spille den her, ass. My name is Sir Junda, and this is my captain, Greece Ritus. How you doing? Yeah, the Manish is my ship, but you better pay attention to this lady here. So, who are you? Cal, Kestis. Who was that back there? An Imperial Inquisitor. She's a Force user hunting Jedi survivors, and now that she knows who you are, she will not stop until she destroys you. How do you know so much? And why'd you help me? We track Imperial communications. We heard the Inquisitors were heading to Bracca. So we made our move. Oh yeah? What's the bounty on Jedi these days anyway? Så for å oppsummere egentlig hele starten, eller den første delen av det her spillet her nå, så er det det at Cal her, han brukt krafta si, og det ble fanget opp tydeligvis, så Empire kom og skulle finne Cal, eller finne den personen som brukt krafta, og dem som kom for å da ta Cal, er da Bounty Hunters for Empire, som vil si det at de jakter og hvis de dreper Jedi, så får de masse penger for det. For de vil jo utslette alle sammen. Så de der plukket han opp på veien da, for de hørte at Empire var på vei til den plassen hvor Cal var han. Og der tydeligvis også, som jeg har fortalt nå, den siste Jedi'en som er igjen.
på den planeten der. Veldig spennende. Veldig, veldig spennende. Ikke verst, ikke verst, ikke verst. Det er spennende å se på hvordan det eventyret fortsetter, ass. Og der avslutter. Fantastisk bra start. Calico! You were talking in your sleep. Weirdo. Veldig, veldig spennende, og da er vi i alle fall ferdig med den første delen her. Fikk jeg også et achievement. Herlig. Men da vil jeg i hvert fall avslutte første episode her. Hvis dere har lyst på mer, så er det veldig glad når dere klikker på en stor tommel opp. Legg en kommentar under i kommentarfeltet også på om du ønsker mer. Da blir jeg utrolig, utrolig glad. Så ja, nok en gang. Utrolig overrasket. Grafikken er fantastisk. Fight-mekanismen er helt greit egentlig. Skulle ønske jeg kunne vært litt mer, kanskje mer komboer enn sånn, så har blitt enda mer fetere, som for eksempel som har i Batman eller Spider-Man. Det blir kanskje hakket litt for over for mye, ja, hva skal jeg si. Det blir ikke realistiske fightinger der, men Star Wars er jo ikke realistiske helt alt heller. Men alt i alt, utrolig bra spill. Gleder meg til neste gang. Håper ikke du også gjør det, så snakkes vi. Ha det godt. My check arrived manana, I'ma pay my debt, I promise.